President, det nesten så jeg får lyst til å pusse sølvtøyet selv og invitere alle som har bidratt til å feire at vi faktisk har gjennomført en bra dugnad sammen. Jeg vil ikke si for en gangs skyld, for det ganske vanlig, men som statsråd og flere har vært inne på, så det sånn at vi har stått sammen, og det helt grunnleggende viktig i forhold til at organisert kriminalitet et grunnleggende angrep på demokratiet. Og jeg synes også det grunn til å berømme at man også i den offentlige ordskiftet faktisk berømmer partier og enkeltpersoner som har gjort en jobb. Det har statsråden gjort i media overfor Høyre, som har kommet med en rekke forslag som også innbakt i meldingen. Og det synes jeg raust, og jeg synes det redelig, så det sagt. Høyre kommer selvfølgelig til å fortsette å utfordre regjeringen på enkeltelementer, på ressurssituasjon, på virkemidler, men jeg mener at vi nå har lagt et godt grunnlag for videre arbeid, uavhengig av hvilke partikonstellasjoner, politikere, enkeltpersoner som bestyrer regjering og justisdepartement etter 2013, som det fort kan komme til å skje. Høyre kommer fremover selvfølgelig til å fortsette å fokusere på behovet for ressurstilgang og grunnbemanning. For det som representanten Sandberg var inne på, også det daglige, det ikke vanntette skott mellom organisert kriminalitet og såkalt hverdagskriminalitet. Ingen kriminalitet bør være å regne som hverdagslig. Vi kommer til å fortsette selvfølgelig å utfordre på bedre og mer bruk av sivilt ansatte. Vi kommer til å fortsette å utfordre på at alle politikere søker å unngå å plante flagg på alt mulig, at man kaller noe for et prosjekt som for eksempel støvsuger politidistriktene for personer som man trenger i det daglige for å bekjempe hverdagskriminalitet som kan utvikle seg til noe helt mer. Vi kommer til å fortsette å utfordre på at vi trenger egne fengselsavdelinger, egne fengsler. Men jeg har lyst til å berømme statsråden for her i dag, og vært åpen på at statsråden positiv til at vi kan bruke EØS-midler også til å øke kapasitet i de landene. Det har Høyre utfordret på gjennom lengre tid. Da har det ikke vært like stor åpenhet, men den åpenheten nå i hvert fall krystallklar, og da venter vi bare på tilbakemelding på når man kan se resultatene av den tilnærmingen som statsråden nå har lagt seg på. I forhold til Schengen så Høyre i likhet med flere opptatt av at vi nødt til å følge opp de initiativene som har kommet fra for eksempel Italia og Frankrike. Og det en del også av Stockholmsprogrammet at man skal unngå svik og misbruk av bevegelsesfriheten. Og det et sentralt poeng som gjelder flere norske politikere som man opptatt av. Så litt innom DLD. Jeg synes vel det interessant å høre fra enkelte at folk vil slutte å tipse politiet på grunn av usikkerheten i datasystemene. Altså den usikkerheten var der lenge før noen begynte å diskutere datalagringsdirektivet. Og for å si det sånn, manko på tips politiets minste problem, har aldri vært det, kommer heller ikke til å bli det. Det var et litt obskurt argument. Så synes jeg også de ulike litt midlertidige representantene for personvernet, jeg sier midlertidig for engasjementet har ikke akkurat vært gått som en rød tråd gjennom hverken denne perioden eller den forrige. Det et paradoks at Høyre og Arbeiderpartiet i sin avtale fikk til altså langt mer enn SV og Senterpartiet greide i regjering. Og jeg synes også det spesielt at det foreslås forslag her i dag som går langt mye lenger enn datalagringsdirektivet i forhold til å krenke eventuelt personvernet. Det sier vel litt om at motivene mot datalagringsdirektivet var litt sånn ymse. Et punkt jeg har lyst til å ta opp som vi ikke har kommet langt nok på, den såkalte nye kriminaliteten og ID-tyveri. Det for så vidt et paradoks at det var datalagringsdirektivet som måtte til for at vi begynte å diskutere denne type spørsmål ordentlig. Det var ikke en debatt vi igangsatte selv. Det jo et paradoks. Men også et paradoks at de mest sterke motstanderne av datalagringsdirektivet de som mest ivrige etter å legge ut informasjon om stort sett det meste om seg selv og familie på ulike sosiale medier og så videre. Jeg skal ikke dra den lenger, men det sier om at holdning, personlig ansvar til hva vi legger ut, utrolig viktig, fortsatt fokus på eget ansvar, ansvar for andre, at vi ikke kan være naive. Så i forhold til myndighetsnivå, der har vi mange ting å gjøre i forhold til å koordinere det samlede arbeidet. Det at fortsatt ting som rimelig konfidensielt sendes ut i post, i en postkasse som står relativt lett tilgjengelig for også organiserte kriminelle, det vi nødt til å se på. Og i tillegg vi nødt til å begynne å se nærmere på
datasystemer bredt over, ikke bare i politiet, men ikke minst i helsevesenet, og alle de eksemplene sett på lekkasjer som selvfølgelig organiserte kriminelle vil benytte i den grad man ikke har sikkerhet nok.